Det en kjærlighetshistorie med to unge mennesker som veldig forskjellige, som har en one night stand. Og så blir da Mio, som jeg spiller, gravid. Og ifølge vår avis, Dagbladet, så har jo dere en tilnærmet perfekt sexscene. Hva tenker du om den frasen der? Tolker den bra at de mener at det en realistisk sexscene, at det ikke sånn at det var sykt digg å se på. En realistisk sexscene, og det føler jeg ofte man mister litt på film, at det gjør det så, og det så enkelt og vakkert og ikke kleint, men det jo noen ganger ganske fælt også. Men hvordan det å spille inn sexscener egentlig? Jeg synes det veldig skummelt. Man blir nervøs. Og det jo veldig teknisk, og man avklarer jo på en måte alt på forhånd. Det føles ikke ut som man gjør en sexscene. Det ubehagelig på den måten at meg og Thea jo ikke der i virkeligheten. At det naturlig å ha den relasjonen eller gjøre det man gjør. Det blir alltid litt kjeitete, vil jeg si.